Det er laget vårt, det er en gjeng! Vi må ned igjen! Nei! Å gud! Å, dæven, det er mange folk der! Oh my god! Christ, oh Christ, oh Jesus! Fedek! Oh my god, oh my god! I fucking love it! Ok, ut med folk her, ut! Wow, det gikk bra. Og så man her! Holy shit! Oh! I can't reach the bee, no! It's too big. It's a boot. Nei! Din stygge nigger, var ikke jeg på winning team her? Åh, oh, får jeg aldri komme... Se folk som bruker F2000! Hva hvis det er helvete? Jævlig idiot. Åh, oh, hvorfor legger det? Ja, utrolig rått spørsmål. Jævlig drit. Hallo! Hei, hey. Mamma! Jeg er sulten! Jeg skulle ikke si at jeg var først og klar. Ja. Jeg trenger førstehjelp! I'm so sorry! Shit happened, I feel it's playing over my head, I'm just dying. Jeg ringer nå. Jeg trenger umiddelbart en sanitetsmann! Fint liv, båt i sikte! Hva i helvete? Hvorfor har jeg fette 700 pund? Nei! Du vet når en ape stjeler en banan, og så må viste en banan ned av treet, så må den gå ned og hente den opp igjen. Sånn føler jeg det akkurat nå. Faen! Nei! Ok, vi tar den. Å, herregud! Satan! Vil du vite hva... Helvete, Jesus! Jeg er glad jeg har noen som snakker samme språk. Ni måste inte döda! Jag dör. Varför tar du bort den? Oh my god, den kommer upp. Jag trodde vi var som en lag! Nej! Tjenej, nej! Nej! Hva faen?! Nei, fuck no off. Sånn seriøst. You like my 30mm cannon? Ja, hvem faen driver å... Jævla... Ja, vel, gjør jeg det samme. Ok. Hvorfor gjør dere det der? Åh! Han sier om det ikke en stor shitty sniper som... Åh! Jeg lærte... Au! Kan vi helvete så ødelegg mikken sin? Satan. You ferret! Hvordan klarte du å drepe meg, Sim? Come at me, bro. Åh! Åh! Åh, hvor skjøtte! Du er så flink. Jeg blir så rolig. Nei, Gud! Satan i helvete! Se på de her idiotene som sitter og faen runker mens de sitter med musa og ligger der og kjemper. Vet du, bare sitter og klør seg på bollene og bare har musa liksom. Den andre har noe på musa og bare... Jeg liker at musting han sier. Åh, jævla AIK! Fuck off, Simon! Hey. Hæ? Hæ? De smelter og blitt til... Åh, hva er det da? De smelter og blitt... Ja, jævla sekk! Defend, fuck no off! Jedi knife. Ok, jeg prater. Hello, you're through to Frank.
jævla på. Jeg mutet meg selv for at jeg begynte å...